Magnus Henseth var en del av et KBK-lag som overrasket mange i sesong 1. Og respekten for motstanderen har ikke blitt mindre siden den gang. Stian Myhre er gjennom sin stream en av de mest kjente FIFA-profilene i landet. Nå blir han også å se i E-serien med Lillestrøm. Yusup Shakhbiev tok E-serien med storm forrige sesong. Målmaskinen har et av ligans høyeste toppnivå, og har meldt overgang til start før sesong 2.